det handler jo om at det de konkrete dere bruker på inntrykksøktene, de tar dere med dere over i puslestasjonen. Slik at ikke det ikke er noe helt nytt og uventet som dukker opp der. Det var jo et kjempegodt eksempel, ikke sant, at hvis dere hadde hatt om verber, og så var det klatre og krabbe, og så har dere snakket om hva dyr som klatrer og hva dyr som krabber, eller insekt som en edderkopp som klatrer og en krabbe som krabber, for eksempel. Da er det en kjempefin assosiasjon å ta med seg inn igjen på puslestasjonen og si, hold opp to kort og si, hvor vil vi plassere edderkoppen hen? Hva er det han kan? Og så tenker jeg, jo, han kan klatre. Så her vil bli det vil bli like masse variasjoner på stasjonene som her er folk. Og det er bra. Fordi at begrepet er det samme, men det kan konkretiseres og assosieres på veldig mange ulike måter. Og det er det vi ønsker.